alegría, Macarena. Thank you.
do it. Are we walking to the UDI now? Det betalt altså, skutken. Det finns här. Ja. Hvor vi går an i? Inga kiper där rätt fram. Ska du vara upp på festen? Nej, det var jag inte. Thank you.
det skulle være noe scene. Yeah.
Det är
Thank you.
Yes, that's a broken nose. Det er best å komme seg i dekning. Jenta. Yeah.
Nå tror jeg. Jo, kom. Nei, det er håndspitt. Han ser ikke farger, så... Nei, det er for bra. He was actually... Thank you.
Yeah. Right, in the school.
ta igjen litt. Thank you.
Hva farge hever? Bein I hever. Stop that!